One crew, one destiny. We are happy to tell you that your crew has qualified to break the cipher Paris. Are you guys ready for Break the Cipher Paris? Have we get done? First, smooth out show. Så må vi kvalifisere oss til battle. Så må vi vinne battle. Vet du hvem de er? Rawness. De ser skikkelig gode ut. Vi kan vinne battlen hvis noen leser fly. Her kom fly. Kanskje du kan ta kontakt med mamma med der borte? Kanskje bare dukke opp sånn i Paris? Vi har en moderne linje på skolen vår. Kan du kanskje skaffe deg en audition om du vil? Jeg må en liten tur ut. Igjen? Why? Du stikker av med en gang du får mulighet til noen. Jeg er jo her for konkurransen. Du vet hvor mye dette betyr for meg. Now you want to commit to modern. Time to dance. Showtime.